Hei så folkens, mitt navn Edapex igjen, og hjertelig velkommen tilbake til en splitterøy byggevideo fra The Sims 4 her på min kanal. Wow, for den er sånn anpusten av introen min. Det er lørdag da folkens, og dere som har vært her en stund, dere vet at da er det klart for en ny byggevideo fra The Sims 4, som jeg nettopp har sagt. Så sier det en gang til, byggevideo fra The Sims 4. I dagens byggevideo, folkens, nå har jeg sagt byggevideo 100 ganger, så skal vi faktisk gjøre en ting som jeg aldri har gjort før, og det er jo litt gøy, fordi min kjære lillesøster, hun hadde faktisk et ønske om at de skulle lage en sånn industriell leilighet, eller bygg, eller noe sånt. Så jeg har faktisk besøket henne nå, så sitter inne på stua her. Men det var faktisk det jeg gjorde i dagens byggevideo. Nå har jeg sagt byggevideo sikkert 40 ganger. Så ja, som dere ser her, så er det her en, jeg tenkte på en måte det skulle være en sånn lagerbygning, eller noe sånt, som på en måte har blitt forlatt og solgt, og da pusset opp av en person, eller to personer, eller noe sånt. Så det som er litt kult med det bygget her, det er at de har på en måte tatt vare på noen av de gamle trekka til bygget. Det er jo murvegger og sånt, som er veldig sånn industrielt, ikke sant? Yeah. Forresten så ligger det her huset allerede på galleriet. Det heter Industrial Home, tror jeg, hva kalt det. Så hvis dere er på galleriet, så er det bare å gå og laste det ned, hvis du har lyst til å ha det i ditt spill. Jeg har selvfølgelig, når jeg bygde det huset her, så tenkte jeg ikke på, altså jeg brukte bare alle pakkene, eller jeg tenkte ikke over hva jeg brukte og ikke brukte. Så hvis du ikke har alle pakkene, jeg har ikke alle pakkene selv, men hvis du, ja, det er en del ting fra forskjellige pakker, men det står jo når du skal laste ned huset fra galleriet. Så da kan du sjekke hva du har og ikke har. Yeah. Så ja, jeg har lagt inn sånne svære, jeg følte i hvert fall at det så ut som en slags sånn fabrikkvindu på det bygget der. Og det gjæret der, det er jo ikke noe fint, ikke sant? Men jeg tenker at de som bor i det huset her, det, altså de må være typisk sånn der, se for meg at det er kunstnere, eller bohema, eller noe sånt. Så de har liksom kjærlighet for bygget, for arkitekturen, selv om det på en måte bare er et lagerbygg. Så de har på en måte tatt vare på noen av de gamle trekka til bygget, som sagt. Så den der, det ser jo nesten ut som et fengsel bak der, men det er en sånn der fengselsutegård. Men ja, de har i hvert fall tatt vare på det. Så ja, det her blir et toetasjes hus, men det er på en måte en åpen løsning opp, slik at det er en slags balkong. Så det blir soverom og et lite bad i andre etasjen, og så er det the living space nedentil. Det var ikke det jeg skulle se. Det blir living space i første etasjen. Her ser dere den såkalte balkongen. Det er trapp opp dit. Og så er det, ja, det blir, først så setter vi inn en halvvegg, men det blir et sånn lite glassgjære der. Så det er en veldig, det føles veldig luftig, hele det bygget her da. Så ja, og faktisk det eneste som er adskilt med vegger, det er bada. Og i tillegg så har jeg ikke brukt noen halvvegger, eller noe sånt. For at, altså det er jo ganske normalt for meg å ha åpen løsning i husene mine. Men ikke så åpent som det huset her er. Så det er litt kult. Prøve litt nye ting. Gjøre litt annerledes. Det liker vi. Så her ser dere at de legger på sånne murvegger. Det blir mur på de lengste veggene, og så blir det hvit og sånn moderne maling på de korteste veggene her. Så det er liksom, de har, som sagt, det er liksom tatt, beholdt noe av det gamle, og lagt til litt nytt når de har pusset det opp. Tenker jeg da. Lager liksom en historie i hodet mitt når jeg sitter og bygger. Så ja, her er jeg i hvert fall i gang med å prøve å finne noen sofa som jeg kan bruke. Jeg ville ha litt farger i det bygget her, så det er faktisk en god del mer fargerikt enn det jeg pleier å gjøre. Så her blir det både TV og peis, faktisk. Veldig koselig. Vurderte å ta den svære TV-en, men det ble liksom litt voldsomt, følte jeg. Så ja, vi tok den TV-en der, passelig størrelse. Jeg tror faktisk jeg ender opp med å ha turkise sofa. Hvis jeg ikke husker helt feil. Det får vi se på. Men ja, anyways. Forresten så er det bare å slenge igjen forslag i kommentarfeltet. Hvis dere har noe spesielt dere har lyst til å se med bygget. Fordi jeg leser alltid gjennom alle kommentarene, selv om jeg ikke svarer på alt. Og det er veldig gøy å se hva dere, ikke minst hva dere syns om bygget.
og også hva dere har lyst til å se neste gang. Så ja, det er bare å slenge igjen dine forslag. Det er selvfølgelig ikke, altså jeg kan jo ikke ta alle forslagene, men av og til så plukker jeg et forslag fra kommentarfeltet hvis jeg synes det er, høres interessant ut og morsomt ut. Så yeah! Ellers så må jeg bare nevne at de bygger videoene, altså bygger serien på kanalen min, den går veldig, veldig bra. De videoene her, de får veldig bra med views, faktisk. Så det er kjempekult at dere tydeligvis liker det og har lyst til å se det. Så, og legge en tommel opp, ikke minst. Så hvis du er gira på å bygge serien og sånn, så gjerne legge en tommel opp også. Så ser vi hvor mange... Ja, skal vi ha en liten challenge her? Skal vi se om vi klarer... Skal vi være litt crazy? Skal vi se om vi klarer 400 tommel opp på denne videoen her, eller? Jeg vet at dere klarer det, for tidligere så vet jeg at jeg har fått opp til nesten 600 tommel opp på videoene mine. Så det har vært utrolig kult. Klarer vi 400? Scroll under videoen, smash den der like-knappen. Tommelen opp. Yeah. Ok, så borti hjørnet her så blir det en liten sånn bar. Jeg synes den baren der er veldig sånn charmerende, for den har sånne der lysslynga, eller sånne der lys... hva heter det egentlig? Det ser ut som julelys på en måte, men det er ikke julelys da. Men ja, you know. Og i tillegg så tok jeg en sånn svær industriell lampe over baren der. Så det synes jeg var litt kult. Her blir faktisk et lite kjøkkenhjørne under trappa, faktisk. Ikke noe adskilt. Trappa er liksom bare, hva man skal si da, den er liksom implementert i interiøret her. Så den, ja, synes jeg egentlig det er liksom typisk industrielt på en måte også. Hvis det hadde vært et moderne hus, så hadde jeg nok på en måte tatt vegger rundt trappa og sånt, men akkurat i det huset her, så synes jeg det passet fint å ha det sånn. De kjøkkenbenkene der, de elsker jeg bare, så jeg prøver liksom å bruke dem så ofte jeg får til å huske det. Her blir det spisebord, veldig sånn der, det er sånn tre bord, det ser ut som, altså jeg tenkte kanskje at de kanskje hadde laget det bordet der selv, spisebordet, for det ser litt sånn hjemmelaget ut, men samtidig veldig sånn, hva heter det? Litt sånn rustikt. Veldig kult. Så ja, og så slengte jeg også en sånn der svær industriell lampe over der også. Men det jeg ikke tenkte på var at det er jo ikke noe tak over der, så den tar vi bort senere, hvis jeg ikke husker helt feil. Så ja, jeg var litt usikker på hvordan jeg skulle gjøre det her på kjøkkenet, for jeg ville gjerne ha en liten sånn kjøkkenøy, eller en plass der de kunne spise frokost på en måte. Men altså, det er jo ikke et kjempestort, eller det er jo et ganske stort hus, det er det, men det ble liksom ikke plass til det akkurat der. Så vi endte opp med å bare ta en sånn liten sånn kjøkkenøy med to sånne kjøkkenbenker, sånn som det der, tror jeg. Ja. Så veldig, ikke sånn kjempestort kjøkken, men jeg synes det ble liksom, fikk en sånn koselig, litt sånn koselig feeling av det, selv om det på en måte er... For det er jo ganske sånn, altså industrielt, hva heter det? Interiør. Industrielt interiør, Jesus. Det er liksom, det er jo ganske sånn hardt på en måte, hvis du skjønner hva jeg mener. Men samtidig så føler jeg at det her liksom, det ser litt sånn hjemmekoselig ut, selv om det på en måte er liksom litt hard stil, litt hardt interiør, som industrielt er da. Men, veldig kult og veldig gøy å gjøre noe helt annet enn det jeg pleier å gjøre. Som sagt så er det her første gangen jeg faktisk bygger et hus som har sånn industrielt preg. Nå føler jeg at jeg har sagt industrielt 100 ganger også. Hvis det er noen som har lyst til å telle hvor mange ganger jeg sier byggevideo og industrielt, så gjerne skriv det i kommentarfeltet. Men ja, så her driver jeg egentlig bare å sette inn litt sånn små dildal for å få det til å se ut som det er litt sånn bodd i, på en måte, lived in. En liten basketball her og der, og ja. Så som dere ser, det begynner å ta form i første etasjen her nå. Satte jeg også opp de der vegg... Hva kaller vi den der egentlig? I hvert fall foran døra. Jeg synes faktisk det passet veldig fint. Det adskilte det litt fra selve rommet på en måte. Så det er litt kult. Men ja, jeg ser i hvert fall for meg at det er et ungt par, eller bare en person også, som bor i det huset her. Og at de kanskje er litt sånn bohemaktige, kanskje litt sånn kunstnertyper da, som syns på en måte at, eller de ser på en måte kunsten i det bygget her da, hvis du skjønner hva jeg mener. Så ja, gøy er det i hvert fall. Jeg har faktisk litt lyst til å lage en egen bohemsim, for det har jeg ikke gjort enda.
Jeg har jo selvfølgelig laget malere og sånt, men ikke sånn skikkelig bohem, så da nesten så jeg vurderer å gjøre det, og flytte den simien inn hit, for det er jo en perfekt plass å bo for den da. Så ja, begynner egentlig å bli... Ja, vi skal fikse litt på den baren her, sette inn litt sånne detaljer der, men vi satt faktisk inn en sånn vinskap der også, i sted. Så det er veldig fin plass å holde fest, middagsselskap eller fest i det huset her. Det er egentlig ganske ofte at det blir sånn i mine hus, har jeg merket. Kanskje fordi at det på en måte er på det stadiet i livet selv, at det er hyggelig med middagsselskap, fest og sånne ting. Så ja. Jeg fant faktisk en del nye ting som jeg ikke har brukt før til kjøkkenet, som sikkert kom med ut å spise, regner med, for jeg har ikke fått utforsket den pakka så mye enda. Så det var litt kult. Det hengte jeg opp på veggen sånn. Og de der pannene som henger over vasken der, synes jeg bare passet helt perfekt inn på det kjøkkenet der, så jeg måtte bare ha det. Så fant jeg også de fiskegreiene der. Jeg vet ikke helt. Jeg synes det passet. Ja, rett og slett. Så driver vi også å sette inn sånne rør her, som liksom er fra bygget, sånn som det var før, ikke sant? Så det har de på en måte beholdt da, i stedet for å kvitte seg med det, fordi at de ser på det som kunst, ikke sant? Så ja, jeg tror faktisk vi er ferdige i første etasjen nå. Vi skal vel bevege oss opp i andre etasjen, hvis jeg ikke skal legge til noen små detaljer nede da. Jeg hopper jo litt frem og tilbake her, men... Ja, selvfølgelig, der kom vi ned igjen, ja. Jeg var så usikker på det der, den fargen på sofaen, så jeg tok faktisk å endre den, sånn at vi ikke hadde mismatcht farger på sofa og stoler. Og så, ja, så hadde jeg en liten plante på bordet der. Jeg så over det huset her. Når jeg var ferdig å bygge, så tenkte jeg bare sånn der, wow, det her var liksom, det føltes litt sånn rotete. Men det er sikkert fordi at jeg er så vant til å ha sånne typ sånn IKEA-kataloghus. Det er jo egentlig sånn jeg pleier å bygge. Så det er, liksom, det er kult, det har liksom skjarm, og det har karakter, da, det huset her. Det har liksom sin egen personlighet, så jeg likte det, absolutt. Borte i hjørnet her så skal det være et lite staffeli med noen malebokser, malingsbokser. Så her kan de stå og male. Brannvarsler på veggen der, yes. Eller brannvarsler, det er ikke det det heter. Brannslokker. Brannslokkerapparat heter det. Som dere ser på den TV-en der, så hengte det faktisk noen sånne kunstgreier bak den også. Så det er også en sånn ny ting som jeg ikke har gjort før. Så veldig mange, eller sånn, prøvde egentlig ut nye ting som jeg ikke har gjort før. Og det er veldig gøy. Det er veldig gøy. Så yes. Selvfølgelig så måtte jeg ha det der teppet der. Jeg elsker det teppet der. Det er så koselig. Det er liksom så, det ser så annerledes ut enn alle de andre teppene i The Sims 4, synes jeg. Ja, bade. Vi hadde jo glemt å ta bade. Det ble ikke noe spesielt her. Her tenkte jeg først å ha en murvegg som en kontrastvegg til resten av badet, men så tenkte jeg bare at nei, bade er faktisk en av de tingene som de bare pusset opp 100% og gjorde skikkelig moderne. Så vi fjerner den veggen etter hvert, og så blir det egentlig bare flisa av ganske sånn standard bad da. Men jeg brukte de benkene der. De heter vel faktisk industrielle kjøkkenbenker i spillet. Så jeg vurderte å ha dem på kjøkken også, men jeg måtte bare bruke de benkene som vi brukte, for jeg synes de er så fine. Så her nede har vi faktisk både kombinert dusj og badekar, så det er veldig fint. Så bare noen små detaljer med noen sånne morgenkåper på veggen der, litt såpe, en håndduk, bare for å få litt detaljer. Men som sagt, ganske sånn standard bad, egentlig. Ja, så måtte jeg selvfølgelig ha inn litt lys, fordi det hadde jeg jo ikke tenkt på. Så vi henger inn noen sånne lamper som jeg synes så ganske sånne industrielle ut. industrielle. Oh yeah. Så da skal vi omsider bevege oss opp i andre etasjen. Her blir det soverom. Eller man kan kanskje ikke kalle det soverom, for det er jo ikke et rom, det er bare en balkong med... En dobbeltseng, og så brukte jeg den der koffertene der som nattbord. Synes det var ganske kult. Aldri brukt det før. Så det, her, liksom, det bygget her ble på en måte, la oss prøve ting jeg aldri har prøvd før bygget. Så ja, det var litt gøy. Men ellers så blir det vel ikke noe spesielt, altså det er ganske åpent her oppe også. Vi har en bokhylle, og så skal jeg vel ha inn en sånn kommode, sånn at de kan skifte antrekk og sånt. Men ellers så er det ikke så veldig mye som skjer der.
Vi har tre gulv forresten. Her oppe så tillot jeg meg faktisk å bruke tre gulv i stedet for sånn der ja, jeg vet ikke, er det egentlig metallgulv eller noe sånt som vi har nede der? Metall eller hva heter det? Ikke asfalt, ikke asfalt, ikke jern, men ja, dere skjønner hva jeg mener, dere ser gulvet. Ja, og så brukte jeg den der lampa der. Den der er så industriell. Herregud, så industriell den lampa der er. Og så forstørrer den til og med også, faktisk. Så, ja. Detaljer her og der. Viktig, viktig. Så, ja. Bruker veldig mye tid på å se over ting og tang. Jeg er veldig pirkete når jeg sitter og bygger. Jeg tenker liksom ikke over det der og da når jeg bygger, men når jeg ser på videoen ettertid, så tenker jeg bare, å herregud, så mye pirk. Som i Dildal, som vi driver med. Ja. Her er i hvert fall det største badet med svært hjørnebadekar. Litt sånn, altså satt opp en liten vegg der, bare for å gjøre litt adskilt fra resten av badet. Her er jo da ikke kjøkkeninnredning, men baderomsinnredninga. Svart og hvitt tema på badet. Dette er også opppusset. Ikke noe murvegger og sånt her inne. Men jeg synes det ble veldig fint og rent på en måte. Egentlig ganske standard innebad, kan man si. Så ja, og det ble ganske svært også faktisk, så man har god plass der inne. Hvis man for eksempel er to personer, så er det god plass til å være der samtidig, hvis man skal gjøre seg klar om morgenen og sånne ting. Yes, yes, yes. Så ja, jeg tok også å faktisk la inn noen skap der. De kom på en måte litt over speilet, men jeg tenkte at ja, det gjør jo egentlig ingenting det. De ser jo, det var liksom i synshøyde, hva heter det? Man kan se sitt speilet selv om de skal på ned der da. Og så ja, det her hadde jeg nesten glemt. Jeg tok, de dansegulva her, de er fra Gøy med gjengen. Og de er sånn der, de er gjennomsiktige, så du kan faktisk se gjennom de. Og så tenkte jeg at kanskje det er litt kult å ha det her oppe. Jeg var veldig usikker på om jeg skulle beholde det, men jeg gjorde faktisk det, og jeg synes det er litt gøy. Så du kan faktisk stå oppe i andre etasjen på balkongen der, og se rett under. Og for så vidt i første etasjen også, og se opp. Så ja, litt kul detalj der, synes jeg. Absolutt. Så var det bakgården her. Definitivt bakgård er det rette ordet som beskriver det her, for det er jo ganske, jeg vet ikke, det ser litt spesielt ut, det gjør det. Så først så tenkte jeg å ha et ganske svært svømmebasseng der, men så fant jeg noen sånne der, hva heter det, sånne lærret, sånne svære lærret som man kan stå og male på, sånn graffiti og sånn. Så jeg måtte selvfølgelig ha det ute i bakgården, for å se for meg at de som bor her er de typene som ville ha drevet med sånt. Så ja, jeg driver og bytter ut noen bord og sånt inne her, for det, ja. Details, you know. Det blir også en liten grill her ute, så man kan ha grillfest med vennene sine. Jeg vet ikke, altså, den bakgården her er jo ikke, det er ikke definisjonen på koselig, men den har definitivt karakter, kan man si. Og det er jo litt gøy. Så ja, her driver jeg også å male litt på utsida, bare for å, jeg vet ikke, plutselig så bestemte jeg meg for at jeg ville ha mer murstein, så da gjorde jeg det. Så det er murstein på de hvite der også, det bare vises ikke så godt på videoen når man er så langt unna. Men det er det han sa. Så det er mye murstein. Så setter vi også noen søppelkasser ut på forsida, den passet ganske perfekt inn i det lille hakket der, så det var fint. Så vurderte jeg også å ta fontena på fremsida, men det var sånn, nei, jeg tror ikke det. Jeg tror ikke det er så realistisk at det hadde vært det der, så det droppet jeg etter hvert. Der fant jeg den der svære lærretten, så da bare, oh my god, vi må ha en sånn. Vi må ha en sånn. Vi må ha to sånne, tenkte jeg. Og vi har også basketballkurv i bakgården. Det er litt kult. Og så satt jeg inn et sånn lite spisebord da, så man faktisk kan sitte der og spise. Eller whatever. Og så den stolen der, jeg bare dro den stolen litt ut, bare for, sånn, for å liksom få det til å se som at det er noen som har suttet der, og så ikke skjøve stolen under bordet igjen. Det er en sånn morsom liten greie. Veldig liten ting, men som på en måte er litt gøy å gjøre sånne ting da. Ja, den fremsiden her, jeg vet ikke helt hva jeg synes om den, for å være helt ærlig, men jeg satte i hvert fall inn noen sånne blomsterbusker der. Jeg vurderte å ha tre stykk, vi går ned til å ha to. Jeg vet liksom ikke helt om jeg synes det passet inn, men jeg gjorde i hvert fall det da. Men uansett, altså, hvis du skal laste ned huset her fra galleriet,
så kan du selvfølgelig bygge om og gjøre om akkurat slik som du vil. Du kan til og med pusse opp hele bygget selv. Så feel free to do that. Her skal vi hoppe inn i screenshotsa. Her er fremsida, og her er baksida av bygget. Så skal vi vel bevege oss inn, og her ser man et litt sånn overblikksbilde, hvor åpent og luftig det egentlig er. Her er på en måte stuedelen med TV og peis, sofakroken, eller det er jo ikke en krok, det er veldig åpent, men ja, enda et lite overblikksbilde, synes det er veldig sånn kult å se. Her er baren, barkroken, kult det der industrielle lyset der, og så er det den lille kjøkkenkroken her, med de fantastisk fine benkene, og så er det spisebordet, som vi ser for meg de har laget selv. Her er malekroken, og så ser man på en måte hvor høyt det er under taket her. Her er også et lite overblikksbilde. Veldig kult, altså. Jeg synes det ble veldig stilig inndørs. Her er badet. Det er jo ganske sånn standard moderne bad, egentlig. Så skal vi bevege oss opp, og her har vi da soverommet, eller sovebalkongen. Og her er badet i andre etasjen til soverommet, da. Så det ble egentlig ganske fint. Jeg vet ikke helt hvorfor jeg hadde så mange screenshots av badet, men det hadde jeg i hvert fall. Men uansett, folkens, det var dagens byggevideo. Hvis du liker denne serien her, husk å legge en tommel opp, som sagt. Og så må jeg bare si tusen takk for at du har sett på. Vi ses i en ny video i morgen klokka 12. Ha det bra, og en fortsatt god helg. Yeah!